Og det i hvert fall min huskeregel at når du har mix mellom pluss og minus, så vil kryssledet her kansellere, og hvis du gjør det bare med to ledd i stedet for fire. Så disse her greier jeg å huske i hodet, fordi at jeg forstår bakgrunnen. Jeg forstår hva som foregår behind the scenes. Så jeg husker, har disse der i hodet, fordi at jeg forstår dem. Og det kan være veldig lurt å forstå bakgrunnen og lage seg egne huskeregler basert på beviset eller utledninger. Greit, så går vi videre på side 19. Der har vi egentlig oppsummert litt av produktreglene med pluss og minus, sånn som vi skrev. At pluss ganger pluss gir pluss, og miksen gir minus, og minus gir pluss. Og vi kan også huske på disse huskereglene der, at koeffisienten foran, når det ikke står noe, så er det underforstått en ener. Altså minus a, sånn som det her, det er det samme som minus 1 ganger a. Så hvis det ikke står noe koeffisient foran, så er det en ener. Det betyr at det er en ener her, og det her er det en minus 1 foran, da sier det står minus. Så det kan også skrives på denne måten. Og denne regelen kjenner vi, det er da at a ganger b er det samme som b ganger a, for rekkefølgen av multiplikasjon spiller ingen rolle. Så skal vi ta et litt mer komplisert eksempel med å løse opp parenteser nederst på side 19. Eksempel side 19. 2xy pluss x parentes 4xy minus x minus 4x i andre 1 minus y pluss x i andre. Og her skal vi løse opp parentesene, altså gange ut parentesene, og da skal vi bruke de læresetningene vi lærte i forrige time, og så legge sammen dem som er i samme familie. Det er hele businessen. Og da er det pilmetoden, ja. Den gangen den, og den gangen den. Og da får vi 2xy ganger 4xy. Og så får vi den gangen den. Da blir pluss og minus gir minus 2xy ganger x. Da har vi ferdig med de to ledene der. Så tar vi de to neste, som er den gangen den, og den gangen den. Og da får vi x ganger 4xy. X ganger 4xy. Og så får vi disse to. Hvordan fortegn skal det være her? X ganger x. Skal det stå pluss eller minus? Minus, ja. Bra. Da har vi fire ledd, og da er vi ferdig med denne. Så ganger vi ut den her. Det er jo igjen pilmetoden da. Den ganger den, og den ganger den. Og da får vi minus 4x i andre ganger 1. Og så er det minus og minus i pluss. Så her blir det en pluss. 4x i andre ganger y. Jeg tror vi skal ta og skrive det her en mellomregning til, selv om det blir litt mye mellomregning, så skal vi gjøre det. Fordi at det er sunt å se en del mellomregninger, men etter hvert som vi blir bedre og mer erfaring, så blir det mindre og mindre mellomregninger. Men i hvert fall i børjan så må vi ha litt rann, helt til vi har forstått det og fått det inn i blodet. Og da blir det her 2 ganger 4 er jo 8, og xy ganger xy er jo x i andre, y i andre, minus 2x i andre y, for vi har 2x'a, pluss
4, og så har vi 2 x'er her, og så er det x I andre y. Og her er det bare x I andre. Og her er det 4 ganger 1 er jo 1. Og så er det her 4 x I andre y. Så samler vi dem I samme familie, og det her det x I andre y I andre familien, den der. Ja, det var det bare ene barn den. Så da den grei, stemmer ikke det? X I andre y, da vi x I andre y, over x I andre y. Så vi ser det at denna och denna är en familj. Right? Här är det x I andra y, x I andra y, x I andra y. Samma familj. Så då tar vi först den åttern där då bara för att ha med den. Det är 8 x I andra y I andra, det var ene barnet vårt. Og så var den store familien. Det var 4 pluss 4 8 minus 2 6. Pluss 6 x I andre y. Og disse karene der også I familien. Altså 1 minus 4. Minus 5. Minus 5 x I andre. Kanskje jeg har det? Hvor jeg glemte av en x-en? Der ja, der vi den kar, ja. Det bra. Han her har jeg glemt. Så han skal være her, han kan ikke det. Sånn, bra. Og den skal være der. Pluss x I andre. Og da ser vi at den blå her også med. Så da ser vi at det blir minus 1 pluss 1 med der, så står det med minus 4. Enig? Altså var det den karen her da, det var veldig bra du sa. Han her glemte jeg. Han må få være med han her. Og da kan vi sette 2 streker under den her. Og vi kunne ha faktorisert ut den her også, men det har vi ikke lært om enda, så det skal vi komme tilbake til senere. For det som hovedbusinessen her, det det at vi skal gange ut parentesene med pilmetoden og familie. Det hovedbeskjedet og lærdommen her. Pilmetoden pluss familie. Altså en om du vil. Pilmetoden, nå skriver jeg et uoffisielt ord, men ok. Metoden, og så 2 familie. Det hele businessen her. Og det samme kan vi egentlig si med kvadratsetningene. Det her også. Det her gjelder også I forbindelse med kvadratsetningene. Så det her egentlig det metoden og bakgrunnen det vi gjør. Gang ut parentesa. Samle sammen dem som I familie. Det spørsmål før vi går på neste tema? Side 20, potensa. Her har vi egentlig innført det allerede.
x I andre, det betyder jo bare x gange x. X I tredje betyder x gange x gange x. En tre. Potensa side 20. Og da ser vi det at a I nt, det bare n ganger. Og det ser at det en kompakt måte å skrive ting på. Der a-en kalles grunntallet, og n-en eksponenten. Altså, det vi kan gjøre, hvis vi skriver det inn her, her har vi litt plass, enten på venstre sida eller på høyre sida, så kan du skrive inn det her, at a I nt lik grunntall opphøyd I eksponent. Og dette her, det står ikke I kompendiet, så det kan dere gjerne skrive inn på side 20, for da har vi litt space. A I nt, det samme som grunntall opphøyd I eksponent. Og når n et heltall, 0, 1, 2, 3, 4, 5 og så videre, og det kan faktisk være negativt, det skal vi komme tilbake til, og a-en her kan være hva som helst. Det skal vi også komme tilbake til. Men la oss se litt på de reglene her. La oss se på litt de reglene som står på side 20. Og de ser sånn ut. Hvis vi ser på den første, så kan vi skrive på siden der nå. Så la oss se på den første der nå. Første regel. Hvis vi kaller den 1, så tar vi et eksempel. Og hvis dere vil, selv om det står senere, så kan vi kladde litt på høyre siden der. Skal vi se om vi får det. Hvis vi skriver litt på siden, så kan vi kladde litt her på siden. Det har dere plass til, tror jeg. Så tar vi en første regel, et eksempel på det. 3 I andre ganger 3 I femte. La oss ta mellomregninga, og den mellomregninga her, den skal vi gjøre et par ganger I livet. Og etter det så har vi det I blodet, og så går vi rett på sak etter hvert. 3 I andre, det samme som 3 ganger 3. Enig? Og 3 I femte, det samme som 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Altså 5 stykk. Enig? Så her har vi 2, og her har vi 5. Hvor mange 3 har vi totalt? 7, ja. Og 7, det samme som 2 pluss 5. Right? Med andre ord, når det står 3 I andre, 3 I femte, så bare legger vi dem sammen der oppe. Altså, når vi skal gange to tall med noen eksponenter, så bare summerer vi eksponentene. Det det den første regelen sier. Med dette der, minus femte, så det bare en alternativ og en kompakt måte å skrive 1 over 3 I femte på. Slik at den minusen der betyr bare det at vi skal putte hele greia ned I kjelleren, altså ned I nevneren om du vil.
Så når en eksponent står der med et negativt tall, da betyr det putt i kjelleren. Og det her står heller ikke putt i kjelleren, så heller ikke kompendiet, så vi kanskje skriver det på tavla da. Kjeller. Kan ha som et lite huskregel der, men det vi egentlig mener, det at vi skal sette en treeren der ned i nevneren. Det det korrekte matematiske uttrykket, men det i hvert fall vår huskregel. La oss se litt på den her. 5 tredjedel opphøyd i tredje. Dere enige at det det samme som 5 tredjedel delt på 5 tredjedel delt på 5 tredjedel? Enig? Enig med det står der, men ikke enig med det du sa. Du sa 5 tredjedel delt på 5 tredjedel delt på 5 tredjedel. Ja, det sant. Da sa jeg feil. Da korrigerer jeg meg selv. Dere enige at dette 5 tredjedel gange 5 tredjedel gange 5 tredjedel? Det helt rett. Så vi skal bare gange uttrykket 3 ganger. Men da kan vi nå si at det her, det jo samme som 5 gange 5 gange 5, delt på 3 gange 3 gange 3. Right? Kjøper dere den? Men hva 5 gange 5 gange 5 da? Jo, det 5 i tredje. Og hva 3 gange 3 gange 3? Ja, det 3 i tredje. Men 3 i tredje, 5 i tredje først. Du enig at det det samme som 3 i minus 3? For det var det vi sa her, at minus betyr bare å putte ting i kjelleren. Ja, men det her, det jo det samme ifølge den regelen her. Så bare legg du sammen disse to her. Men hvis 5-eren er minus da, hvis det har stått 2 i andre, 3 oppe i minus 5, hva har det blitt der da? Minus 5, ja. Og hva blir det her nå? Ja, forresten, det går ikke det. Hvorfor kan vi ikke gjøre noe mer med dette? Ja, bra. Det tror ikke noen hørte, så vi skal si det høyt så alle hører det. For det at det 2 forskjellige grunntall. Her har du 5 og der har du 3. Mens der har du treeren, altså grunntallet det samme. Og da kan du gjøre dette her. Men her kan vi ikke gjøre det, for her har vi forskjellige grunntall, 5 og 3. Slik at hvis det har vi bevist egentlig en nederste der nå, at vi må ta da bare, og dette her det samme som da, om du vil, regel A del på B, opphøyd i nt, så det samme som a i nt, b i nt, eller om du vil, a i nt ganger b i minus n. Da har vi bevist den nederste regelen der. Eller, vi har ikke bevist den. Vi har gjort et eksempel som bekrefter regelen, men som egentlig bare et eksempel som vi umiddelbart kjøper, vil generalisere til et hvilket som helst grunntall A og B. Hvis A og B er lik da, hva blir dette her da lik? Ja, 1 ja. A delt på A er 1, og A oppe til NT, det er alltid 1.
Så dessa reglerna här som står på sida 20, de ska vi förstå och vi ska lära att bruka dem. Men vi ska ha en formelsamling i det kurset här som kommer ut lite senare, jag håller på att laga den nu, som gör att vi inte tränger huska dessa reglerna där. Men vi måste förstå dem och kunna bruka dem. Så ett par ting jag har lust att säga, det är detta här, nämligen att a i nullte är alltid lik 1. Det betyder för exempel 7,31 uppe i nullte är lik 1. Och det kan ni skriva som ett exempel när ni uppevis ni vill på sida 20 att 7,31 eller vad som helst uppe i nullte är 1. Och kan testa på kalkisen när ni själva om ni vill för att se om kalkisen stämmer. Och visst kalkisen säger något annat så då kan ni muffens. Ja. Ja, jag ska se lite om det lite senare vilken kalkylator som vi kan bruka, men det korta svaret är att så att se vilken som helst kalkis kan ni bruka. Så visst ni har en kalkis från förr så kan ni helt säkert bruka den. Så länge ni inte är online ska jag säga, och det är väl egentligen ingen kalkis som är. Man bortsett från det kan ni så att säga bruka vilken som helst kalkis, och för dem av er som inte har kalkis så ska jag anbefala ett par kalkisar lite senare. De har två Casio-kalkylatorer i bokhandeln som ni kan få köpa, dem av er som inte har kalkis. Eller ni kan köpa den kalkis ni är komfortabel med och har lust att bruka. Men det ska jag komma tillbaka till lite senare. Grett. Så går det på sida 21. Där har jag lyst att si något om prefixa. Normalform. Prefix. Nämligen att 1000, det är det samma som 10^3. 1 miljon. Det är det samma som 10^6 och 0,001 är det samma som 10 i -3. Och då frågar jag er, vad är regeln här? Vad är som är regeln här? Ja. Antal nullar, ja. Så den treen där uppe, alltså exponenten om du vill, det är si hur många nullar vi ska ha. Men vad kan du säga om denna regeln då? Ja, men är inte det 2 då? Antal tal bak komma, ja. Det är bra sagt. Du ser där. Och så här har vi komma. Det är 3 tal bak komma. Låt oss ta ett annat exempel som kanske inte står i boken här, men låt oss bara ta ett exempel på strak arm. Och det står inte i kompaniet, så vi kan skriva det. Ett steg, för exempel här ett steg. Kan vi skriva det på sida 21. Så visst ni har lite plats där så kan vi skriva det här på sidan. Kan vi ta Jag ska stå här i exponenten. 5 blev sagt. Ska vi se om det är rätt? -5, okej. Okay. Ska vi se då, där står komma. Okej. Okay. -3 är ett gott förslag, -5 är ett förslag. -2, -3 och -5.
Det här är talet vi ska se på. 0,00937. Och så säger han, ja, jag har lust att ha komma mitt där är på 9,37 ett eller annat. Så jag vill ha 9,37 gånger 10 upphöjd i ett eller annat. Och då är frågeställningen, vad är detta ett eller annat för något? Okej. Okay. Låt oss se på det. Här har vi startar där och vi går ett steg tillbaka. Två steg tillbaka och tre steg tillbaka. Så att visst vi går tre steg tillbaka så kommer vi mellan 9 och 3, alltså 9,37. Så då har vi gått tre steg, så då är det minus 3. Det här var lite vanskligt, så låt oss ta ett exempel till. Ska vi se, då ryker familjen här alltså. Ska vi ta ett tal till? Låt oss ta... ...836.000. Jag säger att det här är prisen på en lägenhet. 836.000, det kostar väl lite mer då, men okej. Okay. Och jag har lyst att skriva på här på formen. Det är bara något jag bestämmer mig för. Jag har lyst att skriva på formen 8, ett eller annat. Alltså 8,36 gånger 10 upphöjd i ett eller annat. Det är det jag bestämmer mig för. Och vad är det som ska stå här då? Någon säger 5. Ska det stå plus eller minus då? Plus, ja. Okej, låt oss pröva 5 och se om det här är rätt. Låt oss se. För visst det här är rätt, då är det 8. Och så skriver jag här 36, så skriver jag bara några nollor. Ska vi se här. Vi startar där, här är vi egentligen. Och hvis vi ska då gå 1, 2, 3, 4, och vi måste ha en till, inte sant? För det att de 836.000, det är så många vi ska ha. För det är 836 vi ska landa på. Och hvis vi bestämmer oss för att komma där, så går vi 1, 2, 3, 4, och så ska vi gå helt bak dit, 5. Så då är det här riktigt. Låt oss ta ett exempel till, för det här var lite vanskeligt. Låt oss fortsätta ta 836.000. Men jag har lyst att skriva det här som 83,6 gånger 10 upp i ett eller annat. 83,6 gånger 10 upp i ett eller annat. Det är lov. Alltså, i sätt... komma med mitt där. Sätter mellan 3:an och 6:an. Och hur många platser har jag gått till höger då? Vi startar där. 1 2 3 4 Låt oss se på det här en gång till. Visst jag önskar att sätta komma mitt där. Vi bestämmer för det. Vi kunde ha bestämt för att sätta komma där eller där, men lite smak och behag. Men låt oss säga att vi bestämmer oss för att sätta komma där. Alltså här. Hur många platser måste jag gå till höger då? Vi startar där. Jo, det är 1 2 3 4 och 5.
La oss ta et siste eksempel da, som ikke så veldig realistisk og ikke så veldig hensiktsmessig, men det bare for å understreke hvordan vi tenker. La oss si 836.000 en gang til, det det samme som 836, ta 100 da, bare for å gjøre litt forskjellig. 836.100 kroner, hvis det kroner jeg snakker om da. Da vil jeg skrive det her som 836,1 ganger 10 opphøyd i k. Altså jeg setter kommaet mitt der. Og hvis jeg bestemmer meg for å sette kommaet mitt der, så må jeg gå 1, 2, 3. Ja. Du har vel skjønt at det ikke er lov å skrive det sånn i på standardform? Hva du tenker på da? Ja, du kan velge hva du vil da, men dette ikke, det du kan si her, og det poenget da, at det ikke hensiktsmessig å skrive på en måte der, kanskje. Så du, lov, så du ikke nødt til å ha det under 10, for å si det sånn? Du, det riktig, du ikke nødt til å ha det under 10. Okay, du kan gjøre det du vil. Ja, for det sto, jeg sjekket noe på en internett, da sto det at du måtte ha det, da sto det under 10. Ja, altså, når... Altså, da kalles det ikke standardform. Altså, det lov å skrive på den formen. Men bare det her, det der kalles standardform. Da kalles det her standardform. Da har det her navnet standardform, fordi at det som står her er under 10. Altså, står 9, etter andre lurer i. Eller 8, etter andre lurer i. Men her står det 83, etter andre. Dette er ikke på standardform, men dette er på standardform. Men det lov å skrive på den måten, men det som er under 10 kaller vi standardform. Og det som over tid, det ikke om jeg har noen navn. Så det poeng. Men det lov å skrive det sånn, og det fortsatt riktig, at det 836,1 ganger 10 opphøyd i. For det som hovedpoenget her, det at den tier-faktoren kan vi manipulere med for å gå den ene eller andre veien, med pluss eller minus, for å skrive ting kompakt. Har dere sett på Facebook at det var liksom en sånn hjemmeside har 13k followers, eller 13k likes. Hva betyr k-en? 1000, ja. Kilo. Kilo behøver ikke å være kilogram. Det har noe med vekt å gjøre. Men 1000 kilo, det er det samme, k er det samme som 1000. 10 opp er det tredje. Så det de egentlig mener da, det dette her. Så har du 13k followers, så har du 13.000 followers. K-en i kilo. 10 opp av det tredje. Ok. Og da ser vi at det her er formen det skrives på. Altså A, som kan være hva som helst. Og da ser du det her at det mellom 1 og 10. Og det da normalform. Men det lov å skrive på en annen måte. Men det ikke hensiktsmessig. For da det bedre å sette kommaet der, og skriver det på, og så setter kommaet der nå, slik at du får oppad i 50. Men her bare poeng å vise at det her en lur måte å skrive på, for at hvis vi har et kjempetall, sånn som det her, så kan det bli ekstremt mange nuller, og da det her mye mer kompakt måte å skrive på. Tenk hvis det i stedet for 11 her stod 37, da må vi skrive 37 nuller bortover, og det blir ganske mye arbeid. Så bare en liten digresjon. Dere ser her at jeg har sånne linker da på PDF-dokumentet, så hvis vi trykker dit, så kommer vi til, i dette tilfellet, Wikipedia, og her ser vi altså en del sånne symbol. Så vi ser at hvis du har her, den her som vi sa, hvis du har 13k followers, så er det k står for kilo, og da er det 13.000.
Och visst du har 13 M followers, då har du 13 miljoner followers. Och så är det såna jättetal, så är det giga och tera och så vidare. Det är sånt som brukas in en data. I alla fall då är terabyte och gigabyte. Och så ser vi här en del hekto har vi här och milli känner vi kanske. Det är 10 minus 3 som är 0,001. Det är milli. Mikrometer, det är sån ja, på små skala. Det är 10 minus 6. Det är 0,0 och så ganska många nollor. Så här har vi en mer komplett översikt. Spørsmål til potensa og kvadratrot og standardform før vi går til videre til neste kapittel. Ja, det är bara 5 minuter igen nu tror jag. Vi måste viska ut tavlan. Så vi föreslår det att vi tar oss ett kvarters pause. Och efter pausa så gör vi uppgåva från uppgåvahäftet och vi ska skriva upp då att det var nå otroligt irriterande att jag inte fixade röda då. Men då ska jag skriva upp i så röda på tavlan och det är den uppgåvan vi ska göra samman efterpå. Så då mötes vi om ett kvarter.